Jesusbarnet. Det må være noe spesielt med ham. Profetene Jesaja og Mika fortalte om denne fødselen 700 år før Jesus ble født. En jomfru skulle bli med barn. Hun skulle føde en sønn, og det skulle skje i Davids by, Betlehem. Ord som ble brukt om dette barnet som skulle fødes, var fredsfyrste, veldig Gud, evig far. Store ord. Det må ha vært noe spesielt med dette barnet. Både Maria og Josef fikk besøk av en engel som sa at Den hellige ånd skulle komme over Maria, og at guttebarnet hun fødte skulle hete Jesus. Han skulle frelse sitt folk fra deres synder. Frelse sitt folk. Det må ha vært noe spesielt med dette barnet. Gjeterne som var ute på marken utenfor Betlehem, fikk besøk av en hel englehær. Beskjeden de fikk, var at det var født en frelser i byen deres. Et lite barn som lå i en krybbe. En hel englehær. Det må ha vært noe spesielt med dette barnet. I dag, 2000 år etter at dette barnet ble født, minnes vi hvert eneste år denne fødselen. Over store deler av verden leses Bibelens juleevangelium i dag eller i morgen. Det må ha vært noe spesielt med dette barnet. Guds sønn. Verdens frelser.